Velkommen til Michael's Roundtable Talk på tirsdag klokken 8 fra Årås i Røyken. I kveld jeg alene på radioen, Ken opptatt med andre ting, og det forstår jeg veldig godt. Det nydelig vær ute, og jeg unner de som får seg litt sol på kroppen. Temaet i kveld tenkt å dekke veldig mye det programmet jeg hadde på søndag sist på engelsk. Det kanskje gikk litt over hodet for enkelte som ikke god på engelsk, så jeg synes at stoffet såpass vesentlig at det nyttig å ha en diskusjon om det samme, omsatt til norske forhold som reelle og noe som de fleste kan lettere forstå seg på. Før jeg går videre så trenger jeg bare å betjene en del knapper her, så jeg ikke har problemer med lydsystemet mitt. Så jeg ser chatten og samtidig kan følge med programmet, hva jeg driver med. Det jeg har tenkt å gjøre å gi en litt utvidet forståelse av denne tapen som jeg skal slippe ut litt delvis, og så kommentere imellom på norsk. Det kommer fra informasjon som jeg har vært kjent med i flere år, og jeg har fått mine bekreftelser på at kilden reell. Det åpenbart et produkt av Bilderberger-klubben og deres agenda for hvordan de korporative kreftene i verden har til hensikt å direkte ingeniøre samfunnet på en måte, eller manipulere samfunnet, menneskene i samfunnet, på en måte som hadde gjort dem akkurat passive, akkurat passe lite intelligente, akkurat passe hjernevasket, akkurat passe forvirret, akkurat passe syk, og akkurat passe svekket i alle sine ressurser. Du kan også si akkurat passe i nød og i beite for å be om hjelp fra Bilderberger-gruppen, økonomien. Det en veldig kynisk plan, og den fletter seg veldig mye sammen med noe som kom forut for Bilderberger-gruppen, som jeg har lyst til å snakke litt om. Fordi du kan si at vi snakker om fra Bernays til Bilderberger, og når jeg nevner Bernays, så var Henry Bernays var den verdens første proklamert public relations agent. Du kan si at han gjorde et veldig dypt inngripen i reklameverdens virksomhet, og med mye større nøyaktighet kunne manipulere menneskehetens valg gjennom å manipulere våre emosjoner. Det var en betraktning som han fikk fra sin onkel, Sigmund Freud, og Freuds betraktning veldig reell utifra mitt kjennskap til neurolinguistisk programmering. Så tar vi våre beslutninger basert på emosjonelle prosesser. Og det veldig bra, men det bare det at hvis de basert på frykt, så blir vi veldig satt av kurs. Og det på den måten de manipulerer oss. Vi kan si at deres totale agenda fra Bernays og Sigmund Freud og Bilderberger-gruppen å kvele temaer som spiritualitet, fri energi, helbredelse, naturmedisin,
sannferdig historie, ET-temat og sannferdig vitenskap. Bernays skapte det vi kan kalle konsumsamfunnet, og konsumsamfunnet erstattet behovssamfunnet som startet med industrirevolusjonen. Når fabrikkene ble effektive nok, så hadde de en overflod av kapasitet, og Bernays kom til unnsetning for å implementere ting som mote og sosiale behov, så skape forskjeller, og begrepet express yourself ble mote. Det var ikke bare Madonna som har sagt, men det et gammelt reklameuttak. Så gjennom å kjøpe og tilfredsstille umiddelbare behov og til slutt sette seg i bunnløs gjeld, det var et system som passet veldig bra den gangens elite. Og de som forvalter mesteparten av penger, forvalter også makten og politikk og lovgivning. Og det har fortsatt, du kan si at det har blitt til det vi kjenner i dag som bilderbøkergruppen. Og den tapen som jeg skal kjøre for dere i biter redigert ned til 20 minutter av en times opplesning på engelsk. Jeg orker ikke å lese gjennom det hele selv, så jeg kommenterer heller biter av innlegget ettersom den skrider fremover. Jeg håper at effekten av å høre på dette blir at du tar inn over deg alvoret av forskjellen mellom den fiktive virkeligheten som du blir presentert med, og den reelle sansebaserte virkeligheten om hvem du er, hva du kunne hvis du hadde muligheter, dine ønsker om å realisere ditt ukjent potensiale. De aller fleste mennesker lever de tviholder på en tro om at statsmakten, regjeringer og store korporasjoner gjerne har deres beste interesser i sine tanker. Jeg skrev en bok i 2008 som heter Skjult agenda, som tok opp det spørsmålet om samfunnets strukturer var faktisk for å støtte våre beste langsiktige interesser. Jeg kalte det den gangen trivsel. Og ved å dele opp de ulike infrastrukturene som et samfunn må ha for å kunne gjøre det, så ga jeg en analyse til en del veldig betydningsfulle sektorer, og alle sammen strøk i forhold til deres bærekraftige evne til å oppavle trivsel i befolkningen. Og jeg kom til et stoppested i boken og stusset veldig over, ok, hva skal jeg gjøre med det stoffet jeg nå har? Og etter en uke med kontemplering så oppdaget jeg at systemet faktisk var perfekt. Selv om vi klager over systemet hele tiden, og dens begrensninger som er så kunstig, så er systemet perfekt i den forstand at det ligger litt høyere perspektiver knyttet til hvorfor vi lever i denne forvirrede tilstanden. Og det er for å bli selvbevisst og positiv eller negativt polarisert. Det vil si at du tar en emosjonell beslutning
om å tjene dine og andres interesser i fellesskap, eller om du tjener dine interesser på andres bekostning. Det kalles profitt. Tiden vi lever i nå full av kontraster. Avsløringer slik som de jeg kommer med i dag, setter lys på noe av det mørkeste du kan kanskje forestille deg, og enda så går kaninhullet mye dypere enn det. Og før jeg går inn i det stoffet, så vil jeg minne lytteren om at det også motsetninger her i forhold til lyset, slik at det mørke budskapet ikke forsvinner helt i forhold til lyset, så vil vi si at det løsninger, og det måter vi kan forholde oss annerledes til den situasjonen enn det vi gjør i dag. Det ikke så veldig nyttig egentlig å bare hat og nag til systemet som vi klager på. Det nytter ikke å si at det egentlig urettferdig. Det urettferdig fordi uten den urettferdigheten så hadde du aldri vært bevisst på og erfart hvordan ting ikke må fungere. Og det hele poenget med denne øvelsen, at menneskeheten oppdager at vi kan ikke fortsette å ha det som vi har hatt det før. Det en læringsprosess. Jeg synes det veldig synd at ikke flere har forstått budskapet fullstendig enda. Men det handler om det store spørsmål, du ferdig med å konkurrere mot hverandre? Du klar til å droppe konkurranse og ha et reelt samarbeid? Og alle vet hva samarbeid for noe. Men problemet i vår kultur at samarbeid og konkurranse blandet sammen. Derfor så har vi lojalitetskonflikter. Det en del av konkurranseåndens første virkninger i et system, å skape konflikter. Den dagen du tar stilling til at nei, du vil ikke ha konkurranse i ditt liv, så det ikke bare da å gå ut i verden og starte å forandre på det. Jeg vil heller anbefale at du starter med deg selv. Og tenke på, har du noen deler av deg selv som i konflikt med andre deler? Har du full en god samvittighet? Har du virkelig kontakt med dine høyeste emosjoner? Har du kontakt med hjertet ditt? Du den du har lyst til å bli fullt og helt? Og hvis du ikke det, så kan du spørre, ok, hva det som stopper meg? Da vil du finne konflikter. Begynn med å harmonisere deg selv først. Og hvis du harmoniserer fra innsiden ut, så vil du mye lettere se hva som trenger å bli gjort på utsiden når du ferdig. Så med det sagt, så vil jeg starte litt av dette lydprogrammet som var lest opp fra Bilderberg-papiret som var glemt i en kopimaskin. Og kopimaskinen ble solgt på bruktmarkedet, og da var papiret som aldri hadde tenkt å komme ut i offentlighetens lys, ble da publisert. Og det som fascinerende med publikasjonen at den gir en innføring i hvordan
de store kontrollører av økonomien tenker at sosialsamfunnet er som en lukket elektronisk krets. Og alle delene som vi har i elektroniske kretser omsettes til et økonomisk språk. Og det er på den måten de har kontroll over hvilken musikk denne kretsen faktisk danser etter. Det er fullstendig manipulert. Det har ingenting med demokrati å gjøre. Det er styrt av pengestrømmen og systemene som regulerer pengestrømmen, deres lover og regler. Så første delen her handler om hvordan de holder øye med alt det samfunnet bedriver, fra det helt personlige, intime, hva du er redd for, dine svakheter, dine styrker, kunnskapen og hvor mye forvirret du er, hvilken kirke du går på, dine politiske preferanser, seksuelle preferanser, alt sammen har de da et lager på. Det var den store planen, og med elektroniske minnesystemer så vet vi at det er vår virkelighet i dag. Så du kan se hvor langt fremover disse menneskene tenker, fordi dette stoffets opphav var fra veldig tidlig 50-tallet eller sent 40-tallet. Inputs, questions to be answered, what, where, why, when, how, and who. General sources of information, telephone taps, analysis of garbage, surveillance, behavior of children in school, standard of living by, food, shelter, clothing, transportation, social contacts, telephone itemized record of calls, family, marriage certificates, birth certificates, etc., friends, associates, etc., memberships in organizations, political affiliation, the personal paper trail, personal buying habits, personal consumer preferences, checking accounts, credit card purchases, tagged credit card purchases, the credit card purchase of products bearing the UPC code, assets, checking accounts, savings accounts, real estate, business, automobile, safety deposit at the bank, stock market, liabilities, creditors, enemies, loans, government sources, welfare, Social Security, USDA, surplus food, doles, grants, subsidies, government sources via intimidation, Internal Revenue Service, OSHA, Census, etc., other government sources, surveillance of U.S. mail, habits, patterns, programming, strengths and weaknesses, activities, sports, hobbies, see legal fear, anger, crime record, hospital records, drug sensitivities, reaction to pain, psychiatric records, fears, angers, disgust, adaptability, reactions to stimuli, violence, suggestibility or hypnosis, pain, pleasure, love, and sex, methods of coping of adaptability and behavior, consumption of alcohol, consumption of drugs, entertainment, religious factors influencing behavior, other methods of escaping from reality, payments, pay on time, payment of telephone bills, energy purchases, water purchases, repayment of loans, house payments, automobile payments, payments on credit cards. Det å betale regninger og holde ditt sinn opptatt med trivialiteter av det han akkurat til slutt snakket om. Og forut for det så det en fullstendig gjennomgang ovenifra og ned og innenifra ut av deg, dine vaner og uvaner. Og du kan spørre, hvorfor det? Jo, fordi alt av informasjon kan utnyttes til profitt. Reklame på en nasjonal måte kan skreddersys det kollektive psyken. Og hvis den kollektive får den samme informasjonen om igjen og om igjen og om igjen etter hvert, så begynner de å tro på det.
Da begynner de å tenke på samme måte. Deres responser er veldig forutsigbare. Og de stresstestes jevnlig, fordi av og til så går plutselig prisen på kyllinger opp, for eksempel. Eller eggene blir borte fra butikkhyllen i en uke. Eller så plutselig er det ikke noe smør. Og de måler da hvordan responsen til befolkningen er. Og gjennom det så vet de om de kan skru opp prisen, eller om de skal skru ned, om de skal ha mer mangelvare, hvordan det tjener deres beste interesser. Bruken av kredittkort, elektroniske betalingsmidler, klubbkortene som har kommet til Norge de siste 10 årene, som gjør at butikken fører akkurat regnskap med hva du kjøper, og det går inn til en stor database, og du får kanskje noen rabatter for det. Vi gir bort denne informasjonen gladelig på Bauhaus i Buskerud når du handler der. Så spør de om hvilken postkode du bor i, akkurat som det har noe betydning. Og de fleste sier gladelig ja, hvor de bor. Og folk vet veldig lite om hva brukes av den informasjonen til. Folk vet veldig lite om hva hele poenget med det er, og de tenker kanskje jeg har ingenting å skjule, så what? Men det er bare det at du blir målbevisst forført inn til valgmuligheter som er skreddersydd for å forføre deg, fordi de vet akkurat hva du liker og ikke liker. Og når du vet hva et menneske belønnes mest i sin syke, så kan du veldig lett kjøpe det mennesket. Særlig hvis det er kortsiktige gevinster som fører gjerne til langsiktig avhengighet. Så nå kommer resten av biten her. The political sensitivity, beliefs, contacts, positions, strengths, weaknesses, projects, activities, legal inputs, behavior control, excuses for investigation, search, arrest, or employment of force to modify behavior, court records, police records, driving record, reports made to police, insurance information, anti-establishment acquaintances, national input information, business sources via the IRS, prices of commodities, sales, investments in, stock, inventory, production tools and machinery, buildings and improvements, the stock market, banks and credit bureaus, credit information, payment information, miscellaneous sources, polls and surveys, publications, telephone records, energy and utility purchases, and short list of outputs. Outputs create controlled situations, manipulation of the economy, hence society, control by control of compensation and income. Sequence allocates opportunities, destroys opportunities, controls the economic environment, controls the availability of raw materials, controls capital, controls bank rates, controls the inflation of the currency, controls the possession of property, controls industrial capacity, controls manufacturing, controls the availability of goods or commodities, controls the prices of commodities, controls services, the labor force, etc., controls payments to government officials, controls the legal functions, controls the personal data files, uncorrectable by the party slandered, controls advertising, controls media contact, controls material available for TV viewing, disengages attention from real issues, engages emotions, creates disorder, chaos, and insanity, controls design and more probing tax forms, controls surveillance, controls the storage of information, develops psychological analysis and profiles of individuals, controls legal functions, controls sociological factors, controls health options, preys on weakness, cripples strengths, leaches wealth and substance.
Okay, leaches wealth and substance. Så systemets overordnet hensikt, og du har kanskje oppdaget det allerede nå, der for å suge deg for fysisk energi, økonomisk energi, emosjonell intelligens, mental intelligens, kreativiteten din, arbeidskraften din, og din spirituelle bevissthet. Den der som en kjempemotstander, en konkurrent til din videre utvikling. Og i ditt liv så blir du presentert med valg hele tiden. Noen ganger det riset bak speilet, og noen ganger det gulroten som de dingler med. Det de eksterne behovene, eksterne informasjonene som du blir utsatt for, fra den eksterne autoriteten og eksterne myndigheten. Så har du en intern myndighet, intern visdom, intern intuisjon. Og den som følsom nok til å kjenne på livet fra innsiden ut, har for lenge siden skjønt at noe veldig, veldig galt med denne verden. Men de vet ikke helt hva de skal gjøre med det, og siden det urettferdig og bare bullshit alt sammen, så det en tendens til å streike og trekke seg tilbake og gå og gjemme seg. Men jeg tror at det kanskje en annen hensikt. Og det for å tre ut av skapet som ånd, som essens i ditt vesen. Lære å forstå hvordan dette systemet satt sammen, slik at du kan forstå hvordan det skal demonteres. Fordi i bunn og grunn så har du vært med på å skape systemet. Kanskje ikke bare ett liv, men kanskje mange liv. Og tenk at du har kommet tilbake for å rydde opp i det som gikk så forferdelig galt. Dine medmennesker som motstandere som en del av deg selv. De fungerer i uforstand. De sinnsforvirret. Deres hjerte ikke påtent. Så de veldig fattige, uansett hvor mye kraft de måtte ha i forhold til makt, penger og mental forstand. De tror de veldig smarte, og de tror at dere veldig dumme, fordi at du har blitt lurt til å tro på deres autoritet. Og senere i dette opptaket så står det veldig tydelig at fordi de opptrer som autoriteter og dere godtar autoriteten, så blir de autoriteter. Så det et spørsmål om skyld her som ganske delt. Og hvis du veldig ung og tenker på, nei, det har ikke noe med meg å gjøre. Tenk at du har kanskje vært her mange ganger før. Og det var det du gjorde den gangen da, som du kommer tilbake til for å rydde opp i nå. Og alle vet hva som riktig å gjøre i livet. Alle utstyrt med evnen til å vite forskjellen mellom rett og galt. Fordi vi deler emosjoner, de samme emosjoner med alle levende vesener. Fugler også kan være redde. De kan lide.
De kan være glad. De kan ha vitalitet, eller de kan ha sykdom. Og de syns like lite om sykdom som du syns. Og siden vi alle sammen som levende vesener deler disse emosjonene, så kan vi tenke på hvordan det er å være andre. Det kalles sympati. Det er noe eliten ikke har. De har ikke råd til det. Er ikke det rart? Fordi at empati er noe du ikke kan sette pris på. Men du kan verdsette det. Du kan ikke tjene penger på empati. Men du kan tjene mennesker. Nå spiller jeg en liten del til, og så prater vi etter det. A table of strategies. If you do this, you get this. Keep the public ignorant. Less public organization. Maintain access to control prices, points for feedback, required reaction to output sales, create preoccupation, lowers defenses, attack the family unit young, control of the education, give less cash and more data, credit and doles, more self-indulgent and more, attack the privacy of the church. Okay. Det å gå til angrep på din økonomi ved å oppfordre deg til å kjøpe ting på krita, gjør deg at du blir mer en gjeldsoffer. Det å oppfordre deg til å være en flittig forbruker for å holde hjulene i gang, oppfordre deg til å være en gjeldsslave. Det å oppfordre deg til å leve et standardliv, selv om du vil leve etter et høyt livsstandard, passer veldig bra for økonomien, for eksempel. Å stifte familie, å ha mange barn, og være enda større som forbrukergruppe. Det er mange mennesker som tror at det å stifte familie alene er meningen med livet, å lage flere barn. Fra et høyere perspektiv så er det kanskje ikke helt riktig. Og hvis en mann og en kvinne ønsker å leve sammen uten å ha barn, så er det like relevant som om de ønsker det velkommen. Men å ha barn bare fordi det er det en gjør, det er den tankeløse familien, og det er det jeg forsøker å kommentere her. Den tankeløse familien er bare noe som blir til av seg selv. Man går på skole og lærer at det er veldig lurt å være normal. Det er veldig skummelt å skille seg ut. Det er veldig viktig å ikke bli straffet. Og konformmentaliteten kommer veldig fort i skolealderen, og du har det også fra dine foreldre hvis du var litt uheldig, kan du si. Og i ungdomsskolen så er det ingenting som er mer viktig enn å være likt av alle de andre. Og det setter sjelen, den unge sjelen, på en veldig voldsom prøve. Og de som lever fra innsiden ut er ofte gjenstand for mobbing. Og i skoleverket så sier de at vi skal ha økt konkurranse, samtidig så skal vi slå ned på mobbing. Dette er en del av denne agendaen for å skape forvirring, fordi det lønner seg. Mobbing er en konsekvens av å ha et konkurransemiljø i skolen. Det er en konkurransefordel å være mobber. Det hører til spillet som de prøver å tvinge på skolen. Vi går på skole såkalt støttet av staten, som faktisk er formet og påkrevet av staten. Og mange barn har lurt
Det gjorde jeg når jeg var barn. Hvorfor det var påtvunget at jeg lærer på skolen? Fordi jeg fant ut at jeg kunne lære fra veldig mange forskjellige steder. Og mange ganger så var det på skolen jeg lærte minst. Men etter hvert så har jeg forstått at skolen ikke for din utdanning for å lære praktisk livskreativitet, praktiske fag. Skolen til for å forme ditt sinn og dine følelser til å være normal, til å tro på en his story som manipulert, til å lære fag som har liten praktisk relevans for utfoldelse av ditt liv, men kanskje utfoldelse av en karriere. Og bare så du vet det, hvis du slår opp ordet karriere i Black's Law Dictionary i en fullutgave, så vil du finne ut at karriere samme som et fengsel. Så elever går på skole for å gå i fengsel og tjene gjeldspenger, kjøpe seg hus på krita, så de har gjeldsankere for 30-40 år til av sitt liv. Så går de av med pensjon. Så blir de kjøpt over til gamlehjemmet, og staten tar det som er igjen. Setter dem full av piller, så de dauer fort, og godsen og gull blir distribuert videre. Det litt av et kunstig liv. La oss gå videre. Destroys faith in the sort of government. Social conformity, computer programming simplicity, minimize the tax program, protest, maximize economic data minimum, enforcement problems, stabilize the consent, simplicity coefficients, tighten control of variables, simpler computer input data, greater predictability, establish boundary conditions, equations, problem simplicity, solutions of differential indifference, proper timing, less data shift and blurring, maximum control, minimum resistance to control, collapse of currency, destroy the faith of the American people in each other. Det ganske vesentlig at programmet satt opp for å ødelegge tilliten til hverandre. Det en del av fragmenteringsprosessen. Og fordi vi alle sammen i konkurranse mot hverandre på arbeidsplasser, så kan din nabo være din verste fiende hvis han en jobb som en konkurrent til den. Allikevel, hvis ikke den jobben hadde vært eksisterende, så hadde dere vært beste venner. Så det den fiktive verden som egentlig skaper veldig mye av problemene, ikke virkeligheten. Alt dette her skapt slik fordi at forvirring skaper grunnlag for profitt. Og hvis du har noen form for lojalitet for det systemet som så til de grader skapt for å suge livskiten ut av deg, efter du har hørt disse tingene her, så har du et veldig problem med å forstå virkeligheten. Du har også veldig problem med å forstå at det alternativer. Hvis det vanskelig, så syns jeg synd på deg. Vi fortsetter. Diversion, the primary strategy. Experience has proven that the simplest method of securing a silent weapon and gaining control of the public is to keep the public undisciplined and ignorant of the basic system principles on the one hand, while keeping them confused, disorganized, and distracted with matters of no real importance on the other hand. Ja, og holde deg opptatt med uvesentligheter, som OL, som sporten på fotball,
om hobbyer og interesser som foran computer, computerspill, Facebook, alt som egentlig ikke har noe med en faktisk verdiproduksjon å gjøre. Når du på tredemøllen i ditt liv, så har du ikke tid å tenke, men du en virkelig, virkelig fin motor for den maskinen som gjør deg til en slave. Så hvem skal du bebreide? Og jeg håper dette sjokkerer såpass mye at hvis du fortsetter å tråkke på tredemøllen etter dette her, så begynner du å få andre tanker. Og kanskje snakke litt mer sammen om hvordan vi kan løse disse problemene. I fellesskap, ikke en og en av gangen. Du blitt avledet med din oppmerksomhet med kriser som oppstår i avisen, og hvis du ser litt etter, så mesteparten om salg av sex, og det drama, og det TV-underholdning, og det sport. Og det veldig lite som sannferdig og vesentlige nyheter. Det der for å fange din interesse. Og det hele underholdningsbransjen. Og det veldig mange gode mennesker som sier, ja, men vi trenger underholdning. Jeg spør, trenger du virkelig underholdning fordi at det gjør det lettere å leve i et helvete som du ikke har noen form for kontroll over? Hvor du må stå opp hver dag etter en alarmklokke? Og tråkke på en tredemølle, betale skatt. Da trenger du underholdning for å ha det litt godt innimellom, ikke sant? Det igjen kortsiktig glede og langsiktig smerte. Når du har det sånn, da det på tide å jobbe litt overtid. Det det jeg kaller å investere i deg selv. Det faktisk et kjærlighetsuttrykk. Ved å investere i deg selv, så strekker du deg ut etter en litt mer dybdekompetanse i et eller annet felt som du ikke vet om, som du trenger å vite om, som du ønsker å vite om. Og gjennom det så begynner du å lære gradvis kraften av langsiktig fokus over tid. Etter hvert så begynner du å oppdage at du kan vite hva som helst, bare du holder fokus. Du oppdager etter hvert at det indre livet har langt mer interessant innsikt enn det som kommer fra det ytre. Så begynner du å slå av TV-en fordi at jeg skal si deg, den ikke skapt for å gi deg noe av verdi. Og i dag så kan du regne med at den TV-en ser mer på deg enn det du ser på den. Den hører på alt du sier, filmer deg i tid og utid når du ikke vet det, og sender meldingen til hvem som helst av korporasjoner som kan tjene penger på det. Dette ting som har skjedd for over 10 år siden. Og hva det gjør i dag sikkert langt mer snedig. Hører vi litt til her. This is achieved by disengaging their minds, sabotaging their mental activities, providing a low-quality program of public education in mathematics, logic systems, design, and economics, and discouraging technical creativity, engaging their emotions, increasing their self-indulgence, and their indulgence in emotional and physical activities by unrelenting emotional affrontations and attacks, mental and emotional rape by way of constant barrage of sex, violence, and wars in the media, especially the TV and the newspaper, giving them what they desire
desire in excess, junk food for thought and depriving them of what they really need, rewriting history and law, subjecting the public to the deviant creation, thus being able to shift their thinking from personal needs to highly fabricated outside priorities. These preclude their interest in and discovery of the silent weapons of social automation technology. The general rule is that there is a profit in confusion. The more confusion, the more profit. Therefore, the best approach is to create problems and then offer solutions. Diversion summary. Fikk du det med deg? Den beste løsningen ikke å tilby løsninger, men å tilby problemer. Det politikernes jobb. De aldri der for å løse problemer, skal du vite. Og selv de som har kanskje et snev av gode intensjoner, oppdager at systemet skapt for at alle løsninger som de har muligheter og tid til, skaper problemer for noen andre. Så ved å flytte bollene rundt omkring, så brenner de ikke i hele landskapet på en gang. Og det politikernes oppgave å stadig vekk gjøre det sånn at det flere og flere problemer som aldri blir løst. Og da må regjeringen vokse seg større og større. Vi må ha mer politi, mer brandmenn, mer redningsfolk, og vi må ha mer import av ditten og mer skatter, og vi må ha mer av alt det vi ikke trenger, særlig militær forsvar, som var egentlig militær offensiv. Og jo mer vi bruker på militær forsvar, desto mindre har vi tilgang til vekst. Det en biologisk sannferdighet. Hvis ditt immunforsvarssystem konstant under angrep, så har du ikke muligheter å ivareta så mye vedlikehold og forfriskning. Det kommer et punkt hvor hele systemet blir overveldet, fordi vedlikeholdet mangler. Det ikke nok energi der hvor det trenger å være. Media. Keep the adult public attention diverted away from the real issues, social issues, and captivated by matters of no real importance. Schools. Keep the young public ignorant of real mathematics, real economics, real law, and real history. Entertainment. Keep the public entertainment below a 6th grade level. Work. Keep the public busy with no time to think. Back on the farm with the other animals. Consent. The primary victory. A silent weapon system operates upon data obtained from a docile public by legal, but not always lawful force. Much information is made available to silent weapon system programmers through the Internal Revenue Service. See Studies in Structure of the American Economy for an IRS source list. This information consists of the enforced delivery of well-organized data contained in federal and tax state forms, collected, assembled, and submitted by slave labor provided by taxpayers and employers. Furthermore, the number of such forms submitted to the IRS is a useful indicator of public consent, an important factor in strategic decision-making. Okay, her snakker vi om the IRS, eller skattekontoret ditt, ligningskontoret, og at systemet skapt sånn at jo mer du fyller ut disse skjemaene, fordi du selvfølgelig blir straffet hvis du ikke gjør det, desto mer har de målt ditt samtykke til å bli underdanig. Nå kan det høres ut som om dette litt sånn ovenifra og ned, hovmodig, arrogant å si at ja, men vi må jo betale skatt for at vi skal ha våre infrastruktur og veier, bla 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 bla. Nei. Du skjønner at skattepengene, det går til å betale renter på gjeld som staten har tatt opp, ikke du har tatt opp. Som staten har brukt til sitt beste, og ikke dine beste interesser. Det renter på gjelda,
Og gjeldet øker ofte mer enn inntektene. Og i Norge så vi ikke så rike som du blir lurt til å tro. Og fordi at Norge har gått konkurs minst 2 ganger. En gang i 1932 ved det store krakket, da gikk alle nasjoner konkurs. Og en gang i 1987, det var mer en skjult konkurs. Fra 1932-33, ved innføring av den norske vekselsloven, i samsvar med House Joint Resolution, jeg tror det heter 132, fra 1933 eller 2, så det slik at vår gjeld egentlig betalt. Fordi det du som den øverste kreditoren. La meg si det en gang til. Det du som kreditoren for gjelda. Du ikke debitoren. Du skylder ingen noen ting. Du kreditoren. Penger blir skapt ved din signatur. Elektronisk eller ved håndskrift. Når du signerer lånepapiret på banken og bankmannen sier skriv under denne linjen og så setter han en liten kryss på det for å hjelpe deg vite hvor du skal legge signaturen din, så har det også en lovmessig betydning som du ikke forstår. Og på engelsk så heter det without consideration. Det vil si at du påtar deg frivillig av gjelda for det lånet. Og all ansvar for det lånet. Og egentlig så tilhører det banken på en måte, fordi at du kreditor. Så det hele systemet opp ned. Men hvis du har satt deg virkelig dypt inn i den struktur, det tar en tid, så tror jeg fortsatt det muligheter å navigere slik at du aldri igjen kan bli et offer for det systemet. Men du må vite hvem du og du må vite hvem du ikke Og takket være denne form for undertrykkelse som kommer fram i denne audioen her, så det lett for deg å våkne opp til at hele den virkeligheten du opplever i dag fiktivt. Jobben du tror kanskje så veldig viktig, har ingenting med å gagne menneskets beste interesser å gjøre. Det gjør kanskje det motsatte. Så du har å vurdere kanskje, ok, hva skal jeg gjøre i stedet? Jeg ville si, først og fremst gjør det du kan for å harmonisere deg selv, få kontakt med ditt hjerte og din lidenskap, og gjør det som rett for deg. Sørg for at det blir også rett for andre mennesker, noe som løfter de så vel som deg selv. Ta en emosjonell beslutning og tjene andre mer enn deg selv. Og hvis du følger ditt hjerte da, så vil du gjøre det som riktig for både universet og deg selv. Samtidig. Det en veldig annerledes vei enn den veien som Bilderberger-gruppen vil at du skal gå i. Vi snart inn mot halvparten av dette stoffet. De snakker også snart om dette med å betrakte hjemmet som et slags rede. Alle trenger en form for rede. Men eliten bruker redene sine på en litt annen måte enn det vi i stand til å bruke redene, fordi de har gjeldsfrie reder, og de kan reise rundt omkring og fly masse og undersøke verden de lever i og forstå systemet, men det har ikke du muligheter til. Din rede mer den gjeldsbyrde, og
da du en tjener til de verdiene som blir skapt av deg, selv om du kreditoren. Fordi vi har et fiat-banksystem, det vil si at penger blir skapt ut av løse luft og uten dekning. Og når verdien av pengene, eller når det flere penger i systemet, så går verdien av kroner veldig ned. Da jeg kjøpte mitt første hus i tidlig 70-tallet, 74, kanskje 75, så betalte jeg en god pris, men det var ikke så mye som 36 000 kroner. Senere så ble det huset solgt for 400 000 kroner. Og i dag hadde det huset blitt solgt for kanskje 4,5 millioner. Det hva fiat-penger gjør med et system. Det en eksponentiell vekt i økningen av antall pengene på slutten av denne veksten som tar cirka 70 år. Og når det når sin topp, så krasjer det på sin egen urimelighet. Og når den krasjer, la oss si du har 4 millioner i gjeld, og den krasjer, og plutselig så har kroner verd en tiendedel, så har du fortsatt 4 millioner i gjeld, ikke sant? Oi, du må bare selge alt du eier. Alt du trodde du eide. Men fordi du ikke forstod hvordan systemet virker, så går alle de verdiene tilbake til banken, og så begynner de spillet på nytt. Det også du utsatt for av Bilderberger-gruppen. De veldig flinke. Other data sources are given in the short list of inputs. Consent coefficients, numerical feedback indicating victory status, psychological basis. When the government is able to collect tax and seize private property without just compensation, it is an indication that the public is ripe for surrender and is consenting to enslavement and legal encroachment. A good and easily quantified indicator of harvest time is the number of public citizens who pay income tax despite an obvious lack of reciprocal or honest service from the government. Jeg har lyst til å kommentere dette her med en viktig informasjon jeg fikk fra et par veldig intelligente karer på en bilverksted her nede i Åros. Og jeg ble informert om at kommunen her i Røyken og Hurum, som nabokommunen, skal slå sammen om de vil eller ikke. Og det handler om denne store kommunereformen, og det litt sånn EU-interesse som ligger bak selvfølgelig. Og da må kommunene stifte et nytt selskap. Merk deg ordet selskap, det en korporasjon. Og da skal, for at de skal følge EU-reglene, all virksomheten i kommunen være konkurranseutsatt. Jeg gjentar, all virksomhet i kommunen skal være konkurranseutsatt. La meg si hva det betyr. Kommunens tjenester til folket der fordi de tjener folket. Det derfor de eksisterer, va? Men i denne kapringen som det korporative har foretatt seg, med de facto makt, så det sånn at kommunen skal tjene penger på alt det de gir til folket. Det vil si at de tar alltid mer verdi enn det de gir. Det det profit betyr. Så kommunen kommer til å være en komplett blodsuger av din vitalitet og energi. Du vil ikke kunne stikke av. Du kan ikke gjøre deg fri for kundeforholdet til selskapet, for det påtvunget
hvis du ikke vet nøyaktig hva du driver med.